Jeg tror ikke man innser hvor mye teknologi man har rundt seg før man egentlig begynner å lære litt. Og hvor mye som egentlig kreves for å sette opp et hus, få en maskin til å fungere, hvordan klarer vi egentlig å produsere energi, hvor mye som faktisk ligger bak alt dette. Og det er noe man har veldig mulighet til å ta et dypdykk i på MTech. På MTech så lærer du om krefter og energi. Og det er å få en verktøykasse med den kunnskapen du trenger. Det å kjenne til alle disse små komponentene som sammen er med på å lage noe større. Og det å ha den grunnleggende forståelsen for hvordan verden er bygget opp, det blir veldig nyttig når du kommer inn i arbeidslivet. Akkurat på vårt studie så har man jo fått ganske sånn tette relasjoner med enkelte forelesere. Veldig mange som kommer bort og snakker med elevene og spør om det går bra. Og spør gjerne om man trenger litt hjelp. Og det er en veldig fin trygghet, i hvert fall for meg som kom rett etter videregående. Etter hvert som jeg har gått på studiet, så har jeg jo fått øynene mine opp for energiproduksjon og energibruk. Og i alle fag egentlig, så er det jo fokus på å ha mindre materialsvinn, mer effektiv produksjon, redusere utslipp, liksom mer bærekraftige valg da. De siste årene har vi sett at verden blir mer og mer i ubalanse. Det er energikatastrofer, klimakriser. Vi har derfor behov for nye teknologiske utviklinger som kan være med å løse disse problemene i fremtiden. Hvis jeg skal beskrive MTech, så er det litt sånn den klassiske ingeniøren, kanskje litt den Petter Smart-ingeniøren, som kan være litt oppfinner og jobbe med helt ny teknologi og utvikle mange kule, spennende produkter for fremtiden. Hva er det kuleste du kan lage etter å ha gått på MTech? Vet ikke jeg. Jetmotorer, vindturbiner, vannkraftverk, operasjonsutstyr, proteser, racerbiler.